Rusavhengighet et av de største samfunnsproblemene vi har i verden, og også i Norge. Og all forskning tyder på at pasienter som fullfører rusbehandling, de får mye bedre liv enn de som ikke fullfører rusbehandling. Og det å ikke fullføre rusbehandling, det det vi kaller for dropout. Så hvorfor dropper pasienter ut av behandling? Dette et kjempeviktig spørsmål, så derfor har også veldig mange forskere jobbet med å finne svaret på dette. Og det da forskningen som har blitt gjort på dette de siste 21 årene. Jeg nå skal sammenfatte for dere. Og dette da basert på nesten 200 000 pasienter, som fordelt på 122 ulike studier. Og i løpet av disse 122 forskjellige studiene så undersøker forskerne mange forskjellige risikofaktorer. Den risikofaktoren som blir desidert mest studert, det alder. Mange forskere har lurt på, det sånn at det å være yngre gjør deg mer sårbar for å droppe ut? Eller det de som eldre? Det store flertallet av forskere finner at dette her har ingenting å si. Så det noen som finner at det har noe å si. Og da det de yngre som strever litt mer med å fullføre rusbehandling. Så det et funn, men det ikke et viktig funn. Så hvilke andre faktorer har vi? Hva med kjønn? Halvparten av alle forskerne har lurt på, det sånn at kvinner mer sårbare for å droppe ut? Eller det menn? Nesten alle sammen fant at dette hadde ikke noe å si for å droppe ut. Og de få som fant, der det 5 stykker som fant at det var det å være mann som var en risikofaktor. Og så var det 5 stykker som fant at det var det å være kvinne. Så det betyr at kjønn ikke en risikofaktor for å droppe ut. Men utdanning da? Og dette kan vi ta kjapt. Utdanning bra for mye, men det har ingenting å si for dropout. Sivilstatus da? Kan det noe si om du i et forhold? Eller om du single? Har noen nikkelse litt her? Nei! Jeg også gjettet på det. Men nei! Hva da med diagnose? Og det forskerne lurte på da var, det sånn at det å ha en symptomlidelse øker faren for å droppe ut? Eller det å ha en personlighetsforstyrrelse som øker faren? Og dette en veldig vanlig inndeling av psykiske lidelser. Blant symptomlidelsene så finner vi for eksempel angst og depresjon. Dette lidelser som gjerne starter ganske brått og har en relativt kort varighet. Mens personlighetslidelsene, det en type psykisk lidelse som man utvikler over ganske lang tid. Og som har med uhensiktsmessig trekk i personligheten å gjøre. Så fant forskningen noe her? Ja. De fant at antisosial personlighetsforstyrrelse, dette den personlighetsforstyrrelsen som Hollywood elsker å lage film om, den personlighetsforstyrrelsen øker sårbarheten for å droppe ut. Kognitiv funksjon. Vet dere hva kognitiv funksjon er? Noen vet, noen vet ikke. Akkurat nå så bruker dere kognitive funksjoner. Altså for at dere, nå har dere oppmerksomheten rettet mot meg. Og det en kognitiv funksjon. Og dere forstår, gjenkjenner ordene jeg sier og skjønner innholdet i de. Og så husker dere det jeg har sagt. Dette eksempler på kognitive funksjoner. Alle studiene som undersøkte dette fant at det var en sammenheng mellom lavere kognitive funksjoner og økt fare for å droppe ut av rusbehandling. Og det kanskje ikke så overraskende. For når man tenker på hva rusbehandling så ikke det å ta en pille.
Rusbehandling handler om å lære seg nye strategier for å mestre russug og for å mestre følelser som man kanskje har rus bort over lang, lang tid. Og dette krever masse oppmerksomhet, masse konsentrasjon og hukommelse. Og det nettopp de kognitive funksjonene som pasientene som droppet ut strevde med. Motivasjon. Jeg har jobbet i rusbehandling. Og dette her en faktor som vi veldig opptatt av. Og når pasienter dropper ut, så forklarer vi det veldig ofte med motivasjon. Pasienten var ikke motivert. Eventuelt pasienten ble mer motivert for å ruse seg. Så dette vi opptatt av. 9 studier undersøkte dette. Og bildet ganske sprikende. 4 studier fant at dette hadde ingenting å si. 3 av studiene fant at det var det å ha høyere motivasjon som økte faren for dropout, mens 2 studier fant at det var lavere motivasjon. Så her jo bildet veldig uklart. Det kanskje ikke så rart, for motivasjon jo en relativt fleksibel egenskap. Altså, det ikke sånn som kjønn. Altså, vi har jo samme kjønn fra den dagen vi blir født til den dagen vi går i grava. Mens motivasjon, ikke sant, den kan endre seg. Så det å prøve å på en måte ta et sånt stillbilde av motivasjon, for så å se om det har en sammenheng med et valg du tar uker, kanskje måneder senere, det gir kanskje ikke så god mening. Okay, alle de faktorene som jeg nå har snakket om, de faktorene som forskning har undersøkt aller mest. 91% av forskningen har gått med på å se på disse her. Og det de faktorene har til felles, at de handler om pasienten. Langt færre studier har sett på behandlingen. Så jeg tenkte jeg skulle ta dere gjennom de faktorene nå. Behandlingsmetode. Dette en faktor vi som psykologer veldig opptatt av. Ikke sant? Det sånn at den metoden bedre enn den metoden? Dette krangler vi om. Det derfor jeg har valgt disse 2 kjekke herrene her. De grunnleggere av 2 av de mest kjente behandlingsmetodene i psykologi. Det ene Aaron Beck, kognitiv terapi, var han grunnlegger av. Og så det Freud, grunnlegger av psykoanalysen. Men forskning har ikke vært like engasjert i dette her. Bare 6 studier undersøkte om metoden kunne ha noe å si for om pasientene droppet ut mer eller mindre. Og da var det sånn at ingen så på Freud. 4 stykker undersøkte kognitiv terapi og fant at det i hvert fall ikke økte dropout. Dette hadde vært interessant å høre mer om, men da trenger vi mer forskning. Okay. Neste faktor handler om allianse. Allianse handler om forholdet mellom terapeut og pasient. Og forskning viser at dette det mest virksomme i psykologisk behandling, og mange ganger også i medisinsk behandling. Og dette kan sammenlignes litt med det forholdet mellom lærer og elev. Jeg vil tro at de fleste her har opplevd å ha en lærer som de liker bedre enn de andre lærerne. Skjønner bedre metoden læreren bruker for å lære bort ting. Synes det nyttig. Og opplever kanskje at denne læreren vil meg vel. På psykologispråket så vil vi da si at dere har høy allianse med denne læreren. 6 studier undersøkte om allianse kunne ha noe å si for dropout. Og alle studiene fant at der pasienten hadde lavere allianse med sin terapeut, økte faren for å droppe ut. Så dette veldig lovende. Men vi trenger mer forskning. Så det behandlingsnivå. Behandlingsnivå det handler om hvor du får behandlingen din, og hvor mye behandling du får. Hvis det sånn at du etter skole eller jobb går på et kontor, og får terapi, så snakker vi ofte om poliklinisk behandling. Men hvis det sånn at du flytter inn på en institusjon, der du store deler av dagen din går med til å få psykologisk behandling, så snakker vi om døgnbehandling. 4 studier så på dette, og de fant at det var en økt risiko forbundet med å få terapi poliklinisk. Ja, det økte dropout. Men igjen, dette for få studier, men det en interessant tendens. Behandlingslengde.
For i rusbehandling det sånn at behandlingslengden varierer enormt. Altså vi snakker om fra noen uker til noen år. Og det jo rimelig at det tenker seg at det vil gjøre noe med innstillingen om du får tildelt en behandling som skal vare fryktelig lenge eller om den skal vare kort. Men bare en studie var interessert i dette. Og den studien fant at det å få tildelt lang behandlingstid gjorde at pasientene droppet ut på tidligere tidspunkt. Pasienttilfredshet. Forskning tyder på at det pasientenes vurdering av hvor nyttig behandlingen som har en sammenheng med hvor vellykket behandlingen blir. Så dette viktig. Men bare tre studier undersøkte dette. To av studiene fant en klar sammenheng mellom pasienttilfredshet. Når den var lav, så droppet pasientene ut. Så for å oppsummere, på tvers av tid, 21 år, på tvers av land, på tvers av behandlingsprogrammer, så det altså disse fire faktorene her som gjør seg gjeldende. Og det nyttig, altså fra et behandlingsperspektiv, så dette nyttig informasjon, fordi dette ting vi kan hensyn ta. Samtidig så det et annet viktig poeng her å ta med seg, og det det at det blitt forsket, gjort så mye forskning på hva det som feiler pasienten som dropper ut av behandling, samtidig som det blitt forsket så lite på hva det som feiler behandlingen pasienten dropper ut av. Det blir litt som hvis ikke det gikk så bra i Norge, og så skulle politikerne snu seg til hverandre og si hva det som feiler denne befolkningen? Og ikke se på det politiske systemet eller... Så vi vet allerede masse om pasienten. Den spennende veien videre nå å se på behandlingen. Her kan det ligge en nyttig og viktig informasjon som vi kan bruke for å forstå dropout bedre og for å kunne forebygge det. Okay. Takk for meg.